Hei. Har du lyst på litt bedre helse og litt mer personlig frihet? Du vet, det finnes et vidundermiddel som Harry Anslinger, en amerikaner, sørgte for å få forbudt over hele verden. På grunn av at det ville gagne amerikansk legemiddelindustri, så heller kunne selge et kjemisk produkt i stedet for denne naturlige, flotte planten som heter cannabis. Det er to partier som nå sier at de går inn for å legalisere cannabis. Det er Venstre, og det er MDG. Men disse partiene, de sier det bare hver gang det er valg. Det er valgflesk, de kommer ikke til å gjøre noen ting med det. Bjørn Dahl har startet et parti som er dedikert akkurat til saken, men de kommer heller ikke til å få noen innflytelse på dette valget i alle fall, kanskje om 4 år. Piratpartiet derimot, de vil ikke begrense friheten til folk. Altså, du skal ikke få lov til alt i hele verden med Piratpartiet. Men så lenge at det ikke har noen som helst skadelig innvirkning på andre, eller på staten, eller på miljø, eller noen ting, så skal det ikke forbys. Som for eksempel fildeling. Altså, Venstre snakket for 4 år siden om fildeling. Piratpartiet er de eneste som fremdeles går inn for fildeling. Piratpartiet, de vil at copyright skal være begrenset i tid, slik at du får ikke lov å tjene penger på ting som er utgitt for 48 år siden. Da skal de være i public domain. De skal være public domain allerede etter 1 år. Piratpartiet, det er et parti som vil gi oss frihet. Så stem Piratpartiet. Godt valg. Imagine there's no heaven.